for sist da, nå det et år siden vi var her, og kan vi bare konstatere at det har skjedd ganske mye her. Ja, jo, takk for sist. Det skjer stadigvæk ting her. Så det jo alltid spennende å komme ut med treskeren og så se hva han har fått til I løpet av året da. I fjor så følte vi det gjennom hele sesongen, og du hadde jo da tatt I bruk ny såmaskin. Det har du jo gjort på nytt igjen. Ja, det jo kapasitet da som nøkkelen ofte til å få gjennom alt det han har lyst til å gjøre I vekstsesongen I Norge. Og den 4 meteren den måtte bli til en 6 meter. Det blir jo en del leikjøring, og så har vi jo den I det regenerative strategien, så har vi en del såing med undervekster og ettervekster og fangvekster og sånne ting, så det blir en del kjøring, men den såmaskinen, den får jeg brukt mye rart, og den, det ser vi litt av resultatet her som vi sitter I dag. Her sitter vi da I en herlig blanding av høstveite og vårveite. Ja, fortell litt rett og slett da, fra I fjor høsten og var her sist, og sesongen frem til I dag. Med den høstveiten da, som vi har drivet med her sånn, så den fikk jo en veldig dårlig overvintring, både høstveiten og vinterbygget. Så vi sto jo her veldig tidlig I våres og så at dette her ble ikke bra nok. Og da var jeg egentlig ganske kjapt med å bestille Bjarne, altså en tidlig vårveite, og så bestilte jeg en Heder, som en tidlig 6-rader til bygget, og fikk kjørt det så fort det støva bitt litt rann. Og så la jeg ned en 5-6 kilo en samtidig, hvis jeg ikke husker helt feil. Og det synes jeg høstkorn også responderte godt på, for at det var forholdsvis tett sånn ned på dosing og sånt her. Og da fikk vi lufta jorda med såmaskinen, og så samtidig lagt ned nitrogen og økt mineraliseringen. Så jeg tror det hadde en positiv effekt på den høstveiten, eller høstkornet som sto igjen, I tillegg til at han fikk hjelp til å tette seg med vårkorn. Så jeg må si at det var en sjanse å ta. Jeg har ikke prøvd det før, men det ser sånn ut her nå på registreringen her, at det gikk bra da. Ja, for du kunne vel kanskje frykte at det både ble 30% på vårveiten og 20% på høstveiten, og nær sagt andre ble klart, eller? Ja, for at vi snakker jo 3 uker vekst I forskjell på de to sortene her, og så det jo et håpløst utgangspunkt egentlig, å samsa det. Men samtidig så, det Jan Tarka som sto her fra før, og det en fôrveite, sånn at vi har jo ikke ødelagt muligheten for å lage mat uansett, og da det fôrveite, så det kilo som gjelder. Og da fikk jeg heller gamble på det, og så ta det gjennom tørka, så ta den kostnaden. Men nå ligger vi på 20%, og da det veldig, veldig ålreit resultat, tenker jeg. Da du kjørte ut det her med såmaskinen, så valgte du å kjøre litt på tvers? Ja, jeg prøvde å kjøre imellom, men den avataren for smal. Den 16-7 såradsavstand, så jeg begynte å kjøre diagonalt igjen nå på alt det jeg sår. For da vipper jeg ikke så mye til sides den såraden som jeg ligger inntil, så da får jeg mer rent skår imellom. Det berører den planta som ligger der fra før minst mulig da. Såmaskinen jo utover at det økning I arbeidsbredden, så den jo helt identisk, eller hva erfaringen har vært? Den identisk, og den veier litt mer, men merkbart lite på traktoren, og fortsatt så vi jo I stand til å dyrke det som nesten klassifisert som beiter, da. Det ganske bratt, men det går veldig fint I den traktoren, så det blir mindre kjøring da, på 2 meter der, så det synes jeg bare hadde en god effekt, og det var den kapasiteten vi trengte. Litt som den treskeren her også, det var jo kapasitetsspørsmål som vi sto ved, og når vi tar I gang denne her nå, så ser jeg at nå kan vi jo ta inn så mye korn som den tørka klarer å ta imot, og så har vi store skifter med halm som tørker likt, så vi får igjen på logistikken på halmen, og så får vi det igjen med lagligheten på så fangvekster, så det helt nødvendig med god kapasitet I Norge, altså for nå går dagene så fort, og da må man få gjort alt på bare noen uker. Da har vi jo fått snakket oss litt gjennom høstkornet, men vårkornet, hvordan har det vært?
Jeg har ikke vært I noe vårkorn, rein vårkornbestand, så vi skal I noe havre nå på neste godvær. Den er nok vær så ujevn den som høstkornet her. Det både gult og grønt, så det har blitt noe etterredning det nå, altså. Men sånn åkeren ser vel helt grei ut. Det ble for mye vann tidlig, og så ble det for lite vann I juli igjen, så optimalt får det ikke blitt med årets vær, tenker jeg. Så summa summarum, hvordan vurderer du da vekstsesongen 2021? Ja, det litt tidlig å vurdere det, men jeg mener sånn jeg kan se åkeren står, så tenker jeg at det ble helt greit da. I forhold til mine mål, I hvert fall. Og på siden her da, så kommer det skruvogn ganske jamt, og du rekker jo nesten ikke annet enn å tømme. Nei, det renner godt. Den ligger på 800 kilo på målet her. Så nå kjører vi litt sakte, men det ligger på en 35 tonn I timen da. Så det veldig god kapasitet her. Veldig uvant at det går unna. Skjøtta denne åkeren I løpet av sesongen da, for å få så gode avlinger, og det noe ekstra du har tenkt på I forhold til behandling når det både vår og høstkorn, eller? Ja, det I hvert fall følt med på I forhold til skyting da, som blir noe ulikt. Så han skyter jo to ganger denne her. Men vi hadde en del overvintrende balderbrå som vi tok tidlig med Sypar, før jeg sådde vårkornet. Og så kjørte Sarane Excel da på spirende frøgras etter andre såing. Og da ble det kjørt Modevo og sopp I buskinga og strekninga. Og så fikk den Elatus Era da I skyting når vårveiten skjøt, så da måtte høstveiten stå og vente litt på det. Da var vi nok litt heldige med vær og vind, så vi hadde ikke noe fælt press på akse da, så høstveiten måtte vente litt på aksebehandlingen, men den fikk da samtidig med vårveiten, og ser ut som det gikk bra da. Det med å så I på den måten, det jo mange alternativer når noe utvintrer, men hvilke vurderinger gjorde du da? Jo, altså, I og med at vi har kjøpt den avataren, da, så tenker jeg at den må jeg prøve å få brukt mest mulig, og det viser å være en ypperlig anledning til å kunne rette opp igjen en utvintrende høstveite, og kunne direkte så vårkorn rett I høstkornet uten å måtte ta det opp igjen, eller pløye det ned, eller harve det inn, som det heter, eller så Så det synes jeg det virket fint, og så hadde vi jo da en veldig god, jeg mener at vi hadde I hvert fall en god effekt på overvintrende høstkorn, at det fikk luft og gjødsel. Så fremover så det den strategien du kommer til å velge, og ikke det å harve opp for å begynne på nytt igjen? Ja, det tror jeg nok at vi gjør når vi ser hvordan det blir her, og det kan godt hende at år om annet bruker den såmaskinen til å ta første gjødseling med også, faktisk, for å få I luft da, I bakken. Det veldig tett leire når det har fått vinteren gjennom seg. Og det trenger litt luft for å få opp mineraliseringen på gjødselen, så det kan godt hende at vi bruker den maskinen mer enn det vi hadde tenkt til. Også. I fjor var det mye såmaskinprat, men vi kan jo ikke unngå å snakke litt tresker I år. Da. Du har kjørt bakketresker før, men hva årsaken til at du nå har... handlet Klas og valgt denne modellen? Nei, Klas det har jeg vel alltid sett for meg vært en solid tresker. Så det var ganske klart for meg, men nå som vi har hatt et godt samarbeid med CF-maskinen I noen år nå, og ser hva de klarer å levere av verkstedtjenester og service og hjelp, og ikke minst produkt, så var jeg ikke noe tvil om merket på tresker. Men vi var avhengig av å få opp kapasitet på dreskinga, der lå vi bakpå hvert år og fikk ikke etablert disse fangvekstene som vi skal få til. Så,
Så vi måtte gjøre noe med kapasitet, og da var det egentlig veldig naturlig å søke CF-maskin og klastresker, og da hadde de en sånn på lager da, som denne sto på lager, så var jeg nede og kikket på den, og så bra ut, så ja, da måtte vi prøve det da. Og hva er førsteinntrykket? Ja, førsteinntrykket, det fikk jeg jo der nede når jeg var og kikket på den, det var jo etter at jeg hadde kjøpt den da, vi hadde kjøpt den vel utsett, men... Og det var det som folk sier med at det er dimensjonert godt, og det er grovt, og det er fin finish samtidig som det er grovt. Så du får et førsteinntrykk av at det er veldig solid, og jeg kjenner jo en del som kjører Klas, og de sier jo utelukkende det samme etter 20 år. Det bare går og går, så det var liksom førsteinntrykket jeg fikk da, så nå har jeg ikke kjørt så mange timene, så jeg vet jo egentlig ikke noe mer om det, men ja. Men hvordan føler du at oppfører seg nå som kjører jo for det meste på flate finjorder, men her og der så blir det jo litt bakker? Ja, det er jo... Bulldozeren har jo gjort jobben sin ene bak, så vi er veldig mye i bulldozert land og raviner, så det går litt sånn på kryss og tvers og opp og ned. Og da ser jeg jo med en gang at her har de jo et fortrinn, og det er jo at han tilter av skjærebordet framover og bakover i forhold til helningen. I tillegg til at han hever og senker seg foran, så han har litt mer funksjon opp og ned. Sidehellinga er med ganske like, de ligger på 18-20% sideheling av alle treskere. Men de funksjonene som Lexion har i tillegg, det gjør den ganske smidig faktisk. Til å ha 770 volt, så oppleves treskeren som smidig. Det gjør det. Sånn å betjene den av dronningen da? Ja, altså nå har jeg fått en kjøresmak som jeg liker de traktorene. De traktorene har jeg fått kjørt et halvannet års tid, da, så det har blitt en par tusen timer i dem nå, så da sitter jo den ganske greit. Det eneste vi ikke har i denne her er autostyring, da. Det savner jeg jo litt. Jeg har blitt veldig glad i autostyring, men sånn betjeningsmessig så begynner det å sitte nå. Nå har vi forskjert noen 100 mål, så det er klart at det skal noen timer til før alt går 100 kanskje, men jeg føler at det begynner å hjelpe nå, så det føles naturlig i hvert fall i betjeningen her. Gjør det. Når du har fått kjørt noen timer i nytresker, hva er det som har imponert deg mest foreløpig? Jo, det er jo kapasiteten da, først og fremst. Den er jo enorm. Nå har vi kjørt på litt varierende forhold, da, men den ligger jo fint. Den ligger fint på 35 tonn i timen. Nå ligger på 20% motorbelastning, liksom, så han har det godt på de kilo, altså. Og å kjøre opp i 40 tonn i timen går jo også fint, men da begynner det å gå fort, og det er litt for tidlig for meg nå, men nå kjører vi en 5 km i timen, så jeg tenker det får holde. Denne treskeren er jo en såkalt hybridtresker da, med APS, og så rotor bak treskeverket. Det er første hybriden, eller rotortreskeren du kjører, eller hva er historikken på treskere vært tidligere? Nei, det har gått i femristere hele tiden, det, og rotorseparator, da, som de kaller det, altså denne som ligger bak slageren. Ganske tradisjonelt treskeverk som vi har kjørt siden vi begynte, og så... Men så er det jo hensyn i forhold til transportbredde, så det var ikke noe aktuelt å gå opp til 6-rister, så vi måtte finne på noe annet der, og da kom jo enda 750 veldig fint inn da, med samme transportbredde og en god kapasitet bakover i verket. Så det har mye med transportbredde å gjøre, samtidig som man opprettholder god kapasitet ja, på smalt verk. Mm. Det er jo en OM470 oppi her, er det ikke det? Den har jo en over 10 liters motor, så det er jo godt over 400 hester, så det er jo masse kapasitet her. Det er jo noe jeg kanskje merket meg ganske fort nede i de bratte bakka bak huset hjemme. Der er det veldig bratt, men vi var vel sjeldent over 60% motorbelastning nede der, og da gikk jo 400-strekker og alt av hydraulikk gikk samtidig. Så det er masse overskudd, og det liker jeg, for det går godt, og hydraulikken har også god kapasitet, så selv om alle funksjonene går samtidig nærmest i disse bakkene, så opplever du ikke at det blir tregt eller at det blir hakket, det gjør det skal uansett. Det synes jeg var veldig imponerende, og ikke at det gikk på bekostning av noen ting, altså.
Og han sto fortsatt på 40 tonn. Og det var stupratt, så det veldig imponerende, rett og slett. Klas sin nisje da jo gjerne at det blir jo, det jo mange som framhever, særlig i Norge da, denne APS-en. Foran slageren, hva har erfaringene dine vært når du har tatt i bruk et sånt treskeverk? Altså, jeg har ikke klart å lage en lyd i den slageren enda, så jeg har nok tro på at den APS-en gjør en god jobb for å akselerere kornet inn i slageren, så det gjør det nok helt sikkert. Jeg har ikke kjørt APS før, og da har vi jo klart å lage noen lyder i slageren. Jeg har jo det, hvis det har vært litt mye i bordet og sånn. Så det fungerer det, uten tvil. Såpass nytt og fint kønneanlegg da, så vi må jo ha to ord om det. Fortell litt om det anlegget. Jo, det et anlegg som ble satt opp i 16. Og jo da integrert i en ny driftsbygning da. Det varmluftstørke og på 35 kubikk. Og så har vi 3x70 kubikk spisbåndsiloer med kaldluft rundt som har råkornmottak for den varmluftstørka. Det et PLS-system som styrer seg selv og app-styrt, så jeg har den på telefon. I tillegg til det da, så har vi jo gulvet som vi bruker som buffer, så da får vi råkornmottak som tilsvarer den 750 greit på en dag. Og så det videre ut på lagersiloene ute. Så og da har du lagerkapasitet til fleng? Ja, da god kapasitet til det vi driver nå, da. Så det passer egentlig fint det. Vi holder oss til to hovedsorter, så vi har to siloer, og så har vi en tredje sort ofte, men ikke i et stort volum, et mindre volum, og det kan jo være raps eller bønner eller litt alternative vekster, eller høstbygg for eksempel, eller sånn, som noe mindre areal, da. Så det mye havre og mye høstveite helst. Som prøver å ha sånn 50-50 da, ved siden av den tredje sorten. Så det lett for å bli det på siloen. Det kan nok bli en del tidligbygg til neste år, for nå skal vi ha ned en del fangvekst og kjøre vårbygg i stedet for høstbygg, for vi skal drenere mye vinter igjen. Så da kan vi heller grave i fangvekster i stedet for åkeren. Så da blir det litt mer hektisk til våren enn det som vanlig, men det skulle gå fint med den avataren det. Her det jordarbeid da, det ligner ikke deg. Nei, det gjør ikke det. Her det gjort en del graving, og vi har hatt på noen masser på noen grunne fjell, og så har det vært litt ujevn jordarbeiding fra før, så nå bestemte vi oss for å begynne på nytt her, med å få planert ut bakken, før vi går i gang med å konservere her for mange år fremover. Så her har vi harvet to ganger på diagonalt, og så har jeg sådd to ganger da, en blanding først med hvitkløver og nitrogen, og så en runde til med raigrass og høstrug, som skal bli grønt nå i høst og fange karbon og bli kuma til neste år. Vi regner med at vi tar to intensive slåtter på dette her, mai og juli, og så kjører vi glyfosat og direkte sår høstraps. Det planen her. Apropos det å holde i 20 år og mene det samme med en maskin, så har jo mye diskusjon rundt disse direkte såmaskinene og rett og slett hele konseptet. Det jo veldig mange som sitter litt på gjerdet og tenker at det her skal vi se an. Sitter de og kjører med de samme maskinene om 10 år, eller gjør de ikke? Hva tenker du der? Nei, det får vel hver enkel bruker ta vurdering på. Det er vanskelig å si hva folk tenker rundt, men jeg begynner å bli veldig bevisst på mine egne tanker i hvert fall. Og den maskinen den passer veldig godt inn i våres refleksjoner i forhold til både avling og miljø. Han mangler jo noen egenskaper som andre såmaskiner har, men det og sånn som jordbearbeiding for eksempel, eller sloddeplanker, eller hva det måtte være, da, så
Det synes jeg klarer meg fint uten. Det jeg får I avataren jo presisjon da, på hvert enkelt labbenivå. Så han presis, så fungerer det like godt I direkte som I Harvaland, så det spiller jo ingen rolle det. Men jeg synes alle mulighetene med den maskinen, det det som moro, at det har så mange muligheter. For eksempel det vi sitter og tresker I nå. Ja, og hvordan ser skurene ut videre for din del nå? Jo, den har går vel ganske, ja nå blir det noe regn, men da etter det så går det nok ganske gett. Nå skal jo all halmen skal presses, og om noen dager da, så nå det tresking for fullt nå fremover nå. Og da blir det jo så fangvekster innimellom treskedagene da. Da får du lykke til videre med skurrona. Takk for det.